mitt navn Per Støre, og jeg vil fortelle om min periode i Kautokeino. Jeg har bakgrunn fra Luftforsvarets tekniske befalsskole på Kjevik, og startet karrieren i Forsvaret på Bodø flystasjon, hvor man opererte 2 jagerflyskvadroner, så man drev og tauet på jagerfly og startet de opp og fikk de av gårde. Men den utdannelsen jeg hadde, den tilsa at jeg kunne brukes på kontroll- og varslingsstasjoner, altså radarstasjoner. Og en av de lå jo i Kautokeino. Og etter 4 år i Bodø så ble jeg beordret til Kautokeino. Da hadde jeg jo ervervet med kone og 2 unger, og i august i 69 så ankom vi i folkevogn med en sønn på 2,5 år og en datter på 1 år. Og i løpet av tiden i Bodø så hadde jeg tatt privatflysertifikat i flyklubben der, og kom altså med et fersk privatsertifikat til Kautokeino, og hadde jo selvfølgelig lyst til å fly. Og det fantes ikke noe fly her da. Så jeg loddet jo stemningen på stasjonen om kanskje starte en flyklubb og få tak i noe som kunne fly. Og det var i grunnen stor interesse for, både på stasjonen og i bygda også. Og det ble satt sammen et møte og innbytte fra både bygda og stasjonen, hvorav lensmann Dahl var en av de. Og han var jo en legende allerede. Og han ble da formann i interimstyret, og så ble det byråkratiske ordnet, og så fikk vi startet en flyklubb da. Og det krevde jo litt byråkrati og sånn, men vi hadde jo folk som kunne det også, i motsetning til meg. Men jeg hadde litt teknisk bakgrunn, så jeg ble jo godkjent som teknisk ansvarshavende for klubben da. Og så var det jo spørsmål om å få sett fly, og Bodø flyklubb skulle selge sin Piper Cub, som en veldig enkel sak som ble konstruert allerede under krigen og brukt under krigen, og noe med verdens mest utbredte småfly. Så vi la inn et bud der, og det var slett ikke noe ublu pris. De forlangte 20 000 for et fly, og det høres jo latterlig ut i dag. Men det var jo mer enn nok den gangen i 69. Og vi hadde jo ikke de kontantene, så far min gikk da inn og lånte oss de pengene som vi fikk hentet det flyet. Så 31. juli i 70, da startet jeg oppe fra Bodø og fløy den kuben via Elvegårdsmoen i Bjerkvik, hvor det lå en gammel tysk flyplass fra krigen. For Evenes og Narvik var jo enda ikke bygd, og jeg hadde jo ikke rekkevidde til å nå Bardufoss. Og jeg har jo aldri vært der før, men vi fant jo plassen. Jeg hadde jo med meg en mann da. Så vi var, og han hadde tidligere vært jagerflyger, som ikke lenger var operativ da, men han hadde lyst til å være med på turen, og det var jo veldig god hjelp. Og så hadde vi Erikanne med bensin og tanket opp på Elvegårdsmoen, prøvde til Bardufoss, tanket opp på nytt. Har fått peiling på en plass vi kunne lande inn med finskegrensen, og fylle på en kanne til, og så direkte derfra til Kautokeino. Og det var jo stor stas. Harde bygda var jo og tok imot oss på plassen. Og da begynte jo
karrieren, for å si det sånn. Og det ble rundflyging hver en dag, og det var jo på sommer, det var lysdøgnet rundt, så jeg hadde inntrykk man fløy om både natt og dag. Alle ville jo prøve å se bygda fra lufta. Og sånn gikk nå sommeren, og det var jo stort sett bare utgifter. Så hvis det var muligheter for å få ned inntekter, så benyttet vi sjansen. Og det kom en mulighet, for noen geologer skulle undersøke et område både vest for Kautokeino og så inn i det som senere ble nasjonalpark Øre-Anárjohka. Og de skulle jo ligge der i lange perioder og var avhengig av å få proviant. Og en av de mest ivrige i klubben, Georg Christensen, han var en veldig oppfinnsom kar. Og klubben kunne vi ikke lande med ute i terrenget på sommeren, så det ble jo da å slippe provianten fra flyet. Og det falt jo ikke noe særlig heldig ut. Vi prøvde med polstre så godt vi kunne, men alt ble jo knust i verden. Så Georg startet som konstruktør av fallskjermer. Og laget forskjellige utkast til fallskjermer, og vi var oppe og prøvde det her. Og til å begynne med så var det bare et splash når vi heiv ut av døra, og så revnet det og ned og forsterke, og så til slutt så hadde vi fallskjerm som fungerte, og vi greide faktisk å slippe hele proviantlast og med egg, og ingen ble knust. Så det var jo vellykket. Og så gikk nå sommeren, og så flyttet de da til Øvre Anárjohka på høsten, og skulle ligge der utover vinteren. Og var interessert i å få levert proviant dit også. Men da var det blitt vinterføre. Og vi fikk da tak i et par ski som var bygd på det var 3 ski som var bygd på en møbelfabrikk i Bodø på 50-tallet. Og det fikk vi sendt opp med Forsvarets tvinnåter, og så monterte vi det selv, og så gikk vi i gang å fly. Og det var jo ganske interessant og spennende. Det var jo sent på høsten, og det var blitt snø og is på vannene, så jeg skulle lande inne på Njullas, som det heter, på elva der. Og da fikk jeg jo lært hva det var å fly på vinter, og noe som heter whiteout. Det var jo ikke noe skog på vidda. Det var ingenting referanser og ingen instrumenter å fly på, så det var spennende. Så en gang fikk jeg en såkalt whiteout. Og når jeg da kom ut, havnet i skya og kom ut av det igjen, så lå jeg på rygg og fikk rettet opp i siste liten. Og det var jo en vekker for at man begynte ikke å fly inn i skya med sånt utstyr. Men det gikk jo bra. Og vi forsynte dem med proviant så lenge de lå der inne, og fikk jo betalt greit for det, så det var med å berge driften i klubben. Men ja, det ble jo populært, og mange ville jo ut og fly, og fikk jo forskjellige oppdrag. Mattis var en ung mann og har funnet seg dame fra Baftajohka og ville bli flydd inn dit på kjærestebesøk. Og jeg visste jo ikke hvor det var, men han skulle guide meg over. Og vi kom jo inn og landet der, det var jo i februar, landet på elva der på Mørski. Han fikk jo gjort ærendet sitt, og vi kom oss nå hjem før det ble helt mørkt. Så det var forskjellige oppdrag. En annen sak var at Bidjovagge gruver var jo ganske nystartet, og mange av de arbeiderne der ville gjerne bli flydd hjem i helgene.
Og det ble en ny inntektskilde. Jeg fløy arbeiderne til og fra Nordreisa, og delvis Kvænangen. Og de betalte godt, for i stedet for å kjøre bil i 4 timer, så var det greit å fly en snau time med Resadalen da. Ingen flyplass var det den gangen i Sør-Kjosen, så en fotballbane på Storslett ble jo flyplass da. Temmelig marginal, men krav til banelengde og sånt, det brydde vi oss ikke noe særlig om. Så det gikk jo greit, og forskjellige oppdrag. Heika, han hadde løst på en tur til Bios i Sør-Kjosen, for der solgte de øl. Så han kom en dag og ville leie flyet og fly dit og ta seg en øl, og det gjorde vi, og det var først da jeg oppdaget at det gikk jo greit å fly rute til Sør-Kjosen, eller til Storslett. Og det ble veldig mange turer på den ruta. Og sånn gikk nå tida, og det ble vinter, og vi fløy nå på ski så lenge det var såpass lyst at det gikk an. Men en vakker dag i slutten av februar, så vi kom inn i 72, da var det en orkan som passerte, og jeg kjørte ut på flyplassen og se hvor det gikk med flyet, og der lå det på rygg. Da hadde det slitt fortøyinga, og vi kastet rundt på rygg. Og det var historien til den kubben. I mellomtida så hadde jo jeg vært en tur på flyskolen for å få trafikksertifikater, for jeg så at det her var artig, så jeg ville jo gjerne videre. Og var i USA, og kom tilbake, og ingen flyjobber å få. Og det her var jo før mobiltelefonens i tida, hadde jeg ikke annet enn brevkontakt med kona, og hun hadde jo begynt å bli i tvil om det her, om den her makkeren sin, hvordan det skulle gå videre. Så når jeg kom tilbake, så har hun ordnet seg jobb som kjøkkensjef på internatet. Og der følte jeg med hus, for vi var jo da ferdig med å bli kastet ut av Forsvarets hus. Så hun tok ansvaret og berget familien, for man si. Hun følte med da frem til jeg fikk min første jobb da. Men i og med at jeg hadde flyjobb, så var jeg noen måneder på internatet som timelærer og husfar. Passet på, fikk dem til sengs ungene om kveldene, og det var jo en interessant jobb, for det 9.-klassinger, de begynte å bli store og småfrekke, og ville jo ikke alltid høre etter, og til slutt så ble det konfrontasjon. Da skulle de i bank med. Den største og sterkeste, han stille seg i døra og nekta å legge seg. Og alle stod og så på og ventet på at han skulle banke opp husfaren. Men jeg var jo tross alt ung og i god form, så jeg fikk jo tak på han og tok tilfart og sprang han tvers gjennom døra og la han i senga og holdt han der til han ba om nåde og lovet å være snill gutt. Etter det ble vi veldig gode kamerater, og aldri mer konflikter. Så det viser at det går an å bli enig med folk som gjør litt opprør. Og så kom jo våren i 72, og uten fly, så var det jo snakk om å få noe nytt, men da har vi jo skjønt at tingen på Finnmarksvidda, det var sjøfly. Og så ble det jo diskusjon om hvordan vi skulle gjøre det, og det endte jo med at vi klarte å hjelpe han Heika, blant annet, som var forretningsmann.
Han hadde jo bankforbindelser og greier, så fikk vi et lån. Og så kjøpte vi en Cessna 180 fra en privatmann i Bodø. Så 11. juni kom jeg opp fra Bodø med den maskinen og landet her. Og da var jo akkurat sesong for isen var gått på vannene, og folk ville ut og fiske. Og det ble jo veldig populært, og det ble flyging så mye man klarte på vidda. For den gang var det jo ennå ikke utmarksloven oppfunnet. Det var i juni 72. Da starta det, og det var full fart med en gang. Når de oppdaga hvor lett det var å komme seg på vidda og fiske, så var det fullt opp med turer til fjells. Og det var jo en god sommer, og det ble et kjempegodt multeår, og folk oppdaga jo at det var jo multe over hele vidda, men å komme seg flere mil inn på vidda, det var jo ikke enkelt. Sekshjulingene var ikke ennå oppfunnet. Så det var jo jeg vet det var traktorer som kjørte et stykke innover vidda, men det var jo ikke noe stor stil. Men det endte med at jeg fløy inn ca. 13 tonn med multer på de ukene der. Så det var populært blant folk. Ja, Sandvik var jo en av de ivrigste fiskerne vi hadde i Kautokeino. Han brukte jo all sin fritid, og det var vel Kjarøyhavre som var hans vann. Og der hadde han båt og det hele. Men vi hadde jo flere oppdrag. Det var jo den gang et notbruk på Gjesjavre. Og de dro jo opp voldsomme mengder med fiske. Og der var vi jevnlig og hentet fulle last til Kautokeino til salgslaget. Så vi hadde jo en del nyttevirksomhet med det flyet. Og så var det jo de årlige turene til lensmann Dahl. Han hadde 2 vann som det var hans vann. Og han måtte jo være i tillegg til alle andre fordeler han hadde, så måtte han være en veldig god fisker. For det var ingen som kom hjem med 4 kilos ørret hver gang han var på fjellet. Men jeg hadde inntrykk av at folk hadde så respekt for han at de blandet seg ikke bort i de vannene. De fløy aldri til de vannene de visste at det var lensmann Dahl sin. Han var for øvrig en veldig fin person. Det fikk jeg jo sett også da, for på grunn av at det ble såpass mye flyging, så ble vi jo anklaget for å gå Norving i næringen. Så jeg fikk jo på meg en anmeldelse for piratflyging da. Og lensmann Dahl fikk jo den anmeldelsen. Og da viste han sin menneskelighet og skjønn, og han hadde jo vært med og startet hele ballet. Han la den nederst i skuffa, og der lå den til jeg var reist derifra godt og vel. Og da etter hvert ble han så gammel, jeg ble henlagt på grunn av bevisets stilling. Så det var nå den episoden. Men den første flyet der, det ble jo da, som jeg var inne på i sted, vi fikk jo lån og kjøpte flyet, og da ble vi jo stående 3 eiere. Det var jo Heika, og han Steinar Brekke, som var i Forsvaret, som var liksom administratoren, og så meg selv da. Så vi var jo store som eiere av det første flyet, den Alfa Ecomoic som litt. Da jeg kom hjem på høsten etter det der kurset i Forsvaret i Stavanger, så hadde altså Georg begynt å skole, og flere begynte skole der,
Som sagt, Georg ble den første som kom i mål. Og han fortsatte jo der jeg slapp. Men han hadde jo mye kontakter. Det var jo et bra miljø i Alta også, så vi lånte jo fly fra dem også i perioder hvis flyet vårt var på ettersyn eller sånt. Så vi hadde jo et visst samarbeid med Alta-karene. Og så ble jeg jo kjent med han Nils Buen. Hadde et oppdrag med en kar som skulle inn. Det var en forsikringssak han skulle inn i orden, og det var jo før veien kom. Og vi landet Garglobal, og han kom kjørende på traktor. Han og broren gjennom krattskogen der, og da traff jeg Nils. Og etter det så han jo at det der flyet var jo en fin sak. Så da kontaktet han meg om at da måtte jeg fly han på fisketur, han og broren, og fullastet med garn. Og de lå jo flere dager, så det var jo fullast med fisk når man endelig kom. Men det var en liten minus for det at det her politioppsynet, som også hadde fly den gangen, hadde jo beslaglagt garnene hans. Så men han tok det ikke så tungt. Det var mulig å kjøpe nye garn. Men jeg fløy han jo noen turer på fisketur, og da fant jeg ut at han hadde lyst til å ha eget fly. Og jeg var jo da reiste fra Kautokeino og fått meg jobb, men jeg hadde jo kontakten da, så ringte han om jeg kunne hente flyet. Han skulle kjøpe et fly nede i Østfold, om jeg kunne fly det opp for han. Og jeg hadde jo en sånn jobb at jeg fikk jo muligheten til å ta fri for å gjøre det, så jeg fløy opp med han og opp med flyet. Og etter det så var jeg jo flere perioder og fløy litt for han da. Men det var stort sett par mann fra Alta som vanligvis fløy for han. Inntil han Johan Mikkel, sønnen, fikk sertifikatet og tok da. Og det var en fin tid. Og jeg har et bilde av det flyet. Det hentet jeg jo, som sagt, og det er jo noen og 40 år siden. Jeg husker ikke akkurat dagen, men det er Buen-flyet, det her. Og så er det noen lokale helter. Det her er på elva nord for Miron. Jeg har vært på fisketur med de. Og det er Buen-flyet du ser i originalfarger der. Den gangen. I dag er det jo kvitt, vet du. Som sagt, etter at jeg hadde flytt noen turer med vårt fly på tur, så begynte han jo å få lyst på flyene også, og det begynte med at han leide et fly fra Mo i Rana, og det var jeg også hentet for han. Og det hadde han hele sesongen, og jeg var jo oppe der i uka og fløy for han. For det var jo mens han enda baserte seg på folk utenfra for å fly, før han fikk sine egne faste folk. Og da det ble levert tilbake, så hadde han jo fått gløden, og neste sommer så dro jeg ned til Østfold og hentet det som fremdeles er i Garglobal. Så det fikk en lang historie som var, for nå er det flere 40 år det flyet, og i fin stand. Det skal han ha, vedlikeholdet var det ikke noe tull med. Så det var et fint eventyr med det Buen-flyet. Altså. Det overlevde jo alle flyene i Kautokeino. Og det var jo ikke fritt for litt rivalisering den gangen han fikk det. Men det var jo i grunnen marked nok for begge to, kan man si. Ved det her Kautokeino-flyet, var du med på noen uheld?
Ja. Jeg skulle fløy han Nils Gaio nå på Vestvidda, et vann som han pleide å fiske på. Og så, det var jo en veldig tørr sommer, så det var lav vannstand i vannet da. Og man var jo ikke så kjent her, man visste nøyaktig hvor bunnforholdene var. Og det her var jo et myrlendt område, så det var ingen sikt i vannet, det var helt brunt. Så når man fløy over, så man ingenting. Og jeg landet, og det gikk greit, og skulle ta av igjen, og Nils sier at her finnes ikke stein i dette vannet. Så tok vi av, med det samme jeg skulle dra han i lufta, så smalt det. Da traff vi. Og i ettertid så viste det seg at det var ikke en stein, det var rett og slett grunnfjellet som stakk opp i en spiss der midt ute i vannet. Men nok om det, vi kom oss jo ikke i lufta, så jeg svinget det bare tilbake og kjørte rett på land så det ikke skulle søkke. Og så satt man jo der og langt fra folk, og det var jo ingen radiodekning, så det var ikke noen å få kontakt med. Men jeg visste jo at når flightplanen gikk ut, så ville jo leteaksjonen bli satt i gang. Så jeg satt der og ventet noen timer. Ingen helikopter å høre, og det ble natt, og da var det enda sånn, SAS hadde en sånn nattrute til Alta. Så jeg satt jo der og kallet på radioen for å håpe om å få kontakt med den SAS-maskinen, så jeg kunne få sagt ifra hvor det var. Og ikke tale om, jeg fikk ingen kontakt. Og så ga jeg opp, og så begynte jeg å gå, og bare gikk rett nordover, for da ville jeg jo komme til Bidøveien i en eller annen plass. Og jeg gikk, og så ut på natta så begynte jeg å surre et helikopter, og da skjønte jeg at det var søkt. Og det surret, jeg sto og så på det og vinket med jeg hadde jo en rød genser på, jeg vinket, og de fløy rett forbi, jeg så meg aldri. Til slutt forsvant de, og jeg måtte bare fortsette å gå. Kommet omsider ut på formiddagen til Bidjågeveien, og da fikk jeg hike inn til Kautokeino og ringte Alta og ba de avslutte søket, for nå var jeg kommet til svars. Og alt vel så langt, men flyet lå jo fast inn på vannet der. Og det var i revne på over 1 meter, så det var ikke snakk om å få det til å flyte på noe enkelt vis. Men da fikk vi se hva Georg var god for av improvisering, og han var en flink mann på alt som kunne fikses og ordnes. Og han visste at de hadde noe sånne plastkuler oppå videoaget. Hva de brukte det vet jeg ikke, men de hadde mengder av det her. Og de fløyte jo selvfølgelig, det var jo bare luft og tynn plast. Så han fikk tak i flere sekker av det her, og så leide vi et annet fly, det var lett ifra Alta det også. Og de fløy oss inn, og så pakket vi flåttøren full av de plastkulene, og da fløyte det jo. Men det var så skadet at vi måtte til et verksted. Og Heika, som snakket finsk, han ringte Oulu, og der var det et flyverksted med opptrekk for sjøfly. Og vi fløy til Oulu og lå der i 3 dager, fikk reparert og fløy hjem igjen. Og fortsatt flyga, men da var jeg mektig upopulær, for da lå det folk over hele vidda og ventet på fly, og ventet et par dager. Det var ikke like artig hele tiden, men det er jo sånn som skjer. Det gikk seg til. Og det var da Kautokeino-fly, det? Det var det første sjøflyet. Ja. Hvordan sjøfly var det? 206? Det var en Cessna 180. 180. Ja. Og en liten ting til med den etter at jeg dro, vi hadde jo fått ski til det også, så det var kombinert skihjul. Du heiser bare opp skiene hydraulisk for å surre land på hjul. Og det sto jo igjen i Kautokeino.
da jeg dro. Og så hadde jo han Georg overtatt, som sagt. Og så kom jo den her Ante-filmen som skulle innspilles. Og da skulle det lages en snøstorm i den filmen. Og da kom det jo opp at ja, vi hadde jo et fly, og det, når du kjører den for fullt, så blir det litt av en snøstorm bak det. Så da arrangerte jeg at de kjører fast flyet, og Georg hoppet inn og startet, og full gass, og så ble det snøstorm. Så den snøstormen vi ser på filmen, det er laget av det flyet. Den Cessnaen. Men som sagt, det var etter at jeg var dratt. Og i ettertid så han hadde litt travelt, han Georg, en morgen. Han hadde jo jobb, så han skulle bare ta en snartur på Østfjellet og hente en kar, og hadde ikke riktig god tid, og vannet ble litt kort. Så han dro på land, og det ble såpass skadd at det ble inn på det. Men igjen var han fiks. Han fikk med seg en mann, leide et annet fly og fløy inn. Med litt plankere medier, og så fikk de sjøsatt det igjen. Og så fløy han det hjem til Kautokeino. Og så ringte han flyverkstedet i Rakkestad og sa at han hadde uhellet der, om han kunne komme med det for reparasjon. Så beskrev han jo hva som har skjedd, og da fikk han til svar at du rører ikke det flyet mer. Jeg har allerede sendt bilen med henger for å hente da han hørte skadene på det. Men det gikk helt greit. Georg, han visste hva han gjorde. Ja da, og vi hadde jo et annet tilfelle. Vi mistet ladinga på den Cessnaen en gang, og finne tak i en ny spenningsregulator. Det var jo umulig, for det skal jo være flygodkjente deler. Så da måtte vi jo ha fått det fra utlandet, og så lenge kunne ikke vi vente. Og Georg står og ser på den regulatoren og sier, ja, men det der, jeg har en sånn en. Du har nok en sånn en. Jo, just, det er jo samme regulatoren jeg har i denne Austin 1100 som jeg har parkert under bak uthuset. Og vi var og kikket oppi der, jo, det stemte, det var en Lucas spenningsregulator. Og Georg var jo utdannet elektromann, så det var en kurant sak for han å plukke ut den spenningsregulatoren og flytte den over til Cessnaen, og alt fungerte perfekt. Meningen var jo å bestille en ny, og det ble jo avglemt, for det fungerte jo så fint. At neste vår når jeg kom på sertifisering i Bodø med han, så ble det jo oppdaget det her. Og da fikk jeg en alvorlig prat med mekanikere. Hva i all verden er dere driver med oppe i Kautokeino? Jeg har funnet en bildel i flyet, og det er absolutt ikke godkjent. Men det funket. Vi improviserte så godt vi kunne. Og jeg tror denne var minst like god som originalvaren fra Cessna. Så sånn holdt vi nå på. Og en annen sak, vi gikk tom for bensin, for det der flybensin der var jo ikke så mye av, det var jo ikke noen store tankanlegg, så vi måtte jo kjøre på fat fra Alta. Så gikk de tom i Alta, og så neste, det måtte ut til Tromsø, og det var jo litt langt og dyrt. Så sier han Georg, han visste om et fat nede i bygda. Og det lå jo under i låvebrua der, og vi kjørte og så på det. Ja, det var et fat som viste seg å være fra først på 50-tallet, da de drev og skjøt ulv fra fly, da de utryddet ulven.
Og det har blitt lagt liggende igjen der, og han bonden, han var ikke interessert i å beholde det der. Det var jo 20 år gammel bensin, og flybensin, det hadde ikke han brukt. Så vi fikk jo det. Det er jo datomerking på bensin også. Men det var jo ikke noe vi brydde oss så veldig mye om. Vi åpnet, det var forseglet, så det var jo greit nok. Fikk det åpnet, og vi fløy opp de 200 literne uten å merke noe forskjell på flyet. Så den datostemplinga, det var litt overdrevet. Og det var gratis. Sånn gikk noen dager nå for å holde flyet i lufta. Det var en interessant tid. Ja, så jeg har jo nevnt en del av de her bygdas folk som var behjelpelige, og alle var interessert og var med på det her. Så da jeg kom fra flyskolen uten jobb, og så fikk jeg stille opp på dagen hos han Leif Haugen på Esso, og være med og vaske biler og fylle bensin sammen med han Johan Bongo, som var fast ansatt der. Og fornøyelig kar, flink kar. Så det var mye positivt med å bo i Kautokeino. Og under oljekrisen i 73 var jeg hjemme og skulle ned til Oslo igjen på et kurs, så vi hadde jo ikke kvote nok til å kjøre helt til Oslo. Ja, da stiller han traktormatis opp med Shell bensinstasjonen sin, og fikk det kallet seg komme til Oslo igjen. Nei, det var gemyttlige forhold der oppe. Så den perioden vi drev med flyginga i Kautokeino, det glemmer jeg aldri. Og det var en av de fineste periodene i livet. Og det var jo grunnlaget for at jeg kom videre og havnet på rutefly til slutt, som etter hvert brakk meg rundt i store deler av verden. Så all honnør til de hjelperne. Eika, Georg, Jens Mandal. Ja, det var så mange. Jeg husker ikke alle. Men også det ja, en episode jeg kom opp med dem fra ettersyn med Cessnaen, og da hadde de sittet i 2 døgn på flyhavna og ventet på meg, han Heika og han Drosje-Johan. De lå i telt der nede og fin sommerdag og ventet. De hadde jo både proviant og drikkevarer, så de hadde hatt det fint, og det var stor gjensynsglede når jeg kom med flyet igjen. Det var sånne øyeblikk man husker. Jeg fløy jo en del ut derfra når jeg hadde ferie og friuker og sånt, så var jeg oppe og hjalp dem med fly av og til. Men da var det jo, miljøet øka, da var det jo plutselig 3 Cessna i Kautokeino pluss et par mikrofly på sjø. Så det hadde virkelig blomstret etter at jeg dro. Jeg har jo en par flyturer som var såpass på grensen at jeg ikke glemmer. Det må jeg jo si det. Og det første var med Cubben, da med han Heika en tur til Tromsø. Det var jo før det var pol i Finnmark. Så vi fant jo ut at vi skulle nå ta en tur til Tromsø. Og det var såpass lavt. Det ble jo overnatting der. Og neste dag vi skulle hjem, så var det jo nordvest, stiv kuling og til stor. Og vi ble nekta av tårnet å fly hjem igjen. For det var, og dårlig sikt var det også. Så ok, så da må vi bare ta en overnatting til, og så håper det bedre i morgen. Og så var det akkurat like galt neste morgen. Og jeg ringte hjem til stasjonen. Jeg jobbet på flystasjonen da, eller radiostasjonen, mener jeg. Og sa at jeg får ikke lov å fly her i Tromsø, det er for dårlig vær.
Og da får jeg beskjed at hvis jeg ikke var på jobb neste morgen, så hadde jeg ikke en jobb. Og da var det bare å begynne å mase på tårnet at vi fikk tillatelse til å ta av. Og under sterk tvil så fikk vi lov å ta av hvis vi lovte å snu så fort det ble vanskelig opp i Grøtsundet. Men du vet, når vi først slapp løs, så var det jo, vi fulgte bare i fjæra, det var nesten ikke sikt. Og kom oss nå ut av Grøtsundet og kryssa Ulsfjorden og nådd land i Sørlenangen. Så stort sett bare brenningen i fjæra, førte den opp til hele veien opp til Lyngstua og rundt Lyngstua. Og så jo ikke noe mer over fjorden der, og bare fløy på et kurs i håp om å treffe Kågsundet. Og det traff vi heldigvis, for plutselig så var vi midt over Skjervøy. Og da visste man jo hvor man var. Og da bar det jo inn til Nordreisa, ned på fotballbanen og tanke opp. Jerrykanna hadde vi jo baki, så det var bare å fylle på. Og så var det jo inn til Kautokeino i en forferdelig medvind, så vi brukte omtrent bare halve tida av normal flytid. Men den turen, den var såpass nifs at jeg skjønte jo at jeg var nå selv ganske, jeg hadde høy puls, det må jeg innrømme. Og etter hvert så fikk jeg ikke svar på intercomen, pratet til han Heika. Og det viste han har sovnet baki der, for han har tatt litt nervemedisin av det vi hadde handlet. Så han har like godt sovnet av i der, og det tror jeg var i redsel at han har tatt seg. Og det var jo en tur man aldri glemt. Og så var det en tåketur på Østfjellet. Det var en værsituasjon, så jeg har aldri opplevd hverken før eller siden så ille. Fløy inn og så at det la seg ned og ble lavere og lavere av skydekket, og fikk ombord folkene, det var jo fullt fly og fisk og bær og alt. Så vi må bare komme oss tilbake før det blir for dårlig. Men samme kom i lufta, så det tåkedotter begynner å danse rundt flyet, både over og under og på siden, og på noen få minutter så var det komplett tåke. Og jeg presset meg jo ned på, og det ble så ille at jeg måtte bare løfte meg over hver stein og hver busk inn på vidda der, og da begynte jeg å kjenne panikktendenser. Så det var en fæl situasjon. Men og da var det at lærdom fra flyskolen berget meg, for da så jeg for meg instruktøren som alltid begynte timen med husk, tillat dere aldri selv å få panikk, for da dør dere. Og jeg kjente jo at panikken begynte å komme. Og jeg ser han for meg og husker de ordene. Og så begynte jeg å kjempe meg tilbake og få vekk det her. Jeg begynte å bli nummen i armene, i nakken, og skjønte at jeg var på vei inn. Men de ordene gjorde at da begynte jeg å tenke rasjonelt, og så hold kurs, hvor er nærmeste vann, så går an å lande. Og så fant jeg ut at sånn og sånn kursen måtte være. Og det var et langt og smart vann, så jeg visste jeg ville treffe på tvers av vannet, så jeg kunne ikke lande rett fram. Og da var sikten så dårlig at jeg så jo bare rett over panseret og ned i 2-3 meters høyde. Plutselig var det vann under meg. Tok sjansen, svinget 90 grader og bare satt meg ned på vannet. Slagte motoren og lå der og drev, så ikke stranda på noen plass, og måtte bare paddle meg inn til, og da var vi ikke mange meter ifra landet. Så det var bare å losse gjengen. Det var utrolig, ingen sa et ord. Det var dødsstille i flyet. De hadde skjønt alvoret. Og han ene karen der,
han bare samlet sammen og kvist og startet opp et bål og koket kaffe. Og vi fikk jo kaffe i koppene og fått igjen pusten, for man hadde så mye adrenalin at man klarte nesten ikke å snakke. Det stod bare og stotret. Og jeg fikk roa ned og fikk oss kaffe, så fikk vi nå prate gjennom situasjonen, og alle var jo glad vi var hele. Og der satt vi jo halve natta til det tåka løftet seg, så vi kom oss hjem. Så de 2 turene, de sitter godt i ryggmargen. Men jeg har vel fløyet ca. 22 000 timer siden den gang, så det har jo gått bra. Det var jo i 70, det var jo første sommeren jeg var der. Og så fikk jeg jo en telefon fra skvadronsjefen på 7-18-skvadronen på Sola. Og han hadde lyst til å gjøre et forsøk, vel for å se om det gikk an å lande på grusbane med F5-en, Frihetsjageren. Og om jeg kunne båndmåle stripa, så han var helt sikker på hvor lang hun var. Så jeg gjorde jo det, og hun var 900 meter, og da hadde jeg tatt med litt gress i begge endene, for det hørtes interessant ut, det var jo å få dem oppover. Og så kom de jo, og de lå jo og trenet innflyging, og de var nødt til å sette seg helt på enden for å greie å stoppe. Så de fløy jo landingsrunder over Kautokeino et par dager og trenet på det. Så det var jo et sabel av leven, og det ble vel klager fra bygda, og det var de som påstod at de har kjørt så hardt på etterbrenner at det har klirret i rutene, og noen hadde ment at det har knust ruter og alt. Det var en del overtrivelse. Men i alle fall, de kom. Og da jeg også min kollega Jan Gunnes, vi fikk jo oppdrag å taue inn fly og tanke de opp. De kom jo med en lastebil med jetkull fra Banak. Og det var jo stor stas å få besøk av jagerfly. Og det er jo første, eneste og siste gang når jagere har landet i Kautokeino. Men det gikk jo bra. De brukte jo bremseskjerm, og de stoppet på siste meteren. Men avgangen var jo også spennende, for det skulle jo teoretisk gå, men i tilfelle motorkutt, så ville det jo ikke gå. Så de hadde montert rakettflasker, 2 sånne Yato-flasker under buken. I tilfelle at en motor kuttet, så var det ved å tenne den, så ville de komme seg i lufta. Men det gikk greit, de kom seg i lufta, og så tente de flasken, for de kunne ikke lande med de aktivert, de måtte være utbrent når de landet på banen. Så de tente de rett etter avgang, og så klatret de vertikalt på en F5, og han hadde ikke krefter til å klatre vertikalt normalt. Det var ganske slakt. Men da gikk han vertikalt. Det var et gripende syn. Og det var en engangsforeteelse som ikke har skjedd hverken før eller senere, og det skjedde i Kautokeino. Så det var litt artig. Men det var så. Men vi hadde jo også besøk av gamle Dakotaen. Gode gamle DC-3 Dakota. Og det var jo også en sånn skikkelig brekk i hverdagen for stasjonen. For de var hentet permittenter på påskeferie. Jeg hadde brøytet banen, og det var greit. Og de tok av. Så gikk det en stund, så fikk jeg beskjed om å kjøre ut på plassen igjen. Han var på vei tilbake. Da visste jeg, kom han tilbake på en motor. Han hadde fått motorkutt når han nærmet seg Lyngen. Og han greide ikke å komme seg over Lyngen på en motor med den lasta. Så han returnerte. Og der stod han jo godt. Det var jo et sylinder som var sprukket. Og da kom det jo folk fra Rygge og måtte skifte sylinder, og
det var jo mange dagers arbeid. Og midt på vinteren, kaldt, så bare det at det var et stort arrangement med å kle det inn med duk og heater som stod og blåste. Men de trivdes så godt det her. Bodde jo i messa, det var jo tilgang på det ene og andre. Så de ville jo helst ikke bli ferdig med jobben, så de ble noen dager lenger enn planlagt. Så det var jo også en sånn skikkelig avbrekk i hverdagslivet.